De fleste barn med autisme ønsker jo å ha kontakt med andre barn. Sant? Det er en myte det at de gjerne ønsker å sitte for seg selv eller gå for seg selv i skolegården. Det kan vi bare legge dødt. Jeg heter Ingeborg Halvorsen, er vernepleier og har jobbet i seksjon habilitering i Helse Fonna siden 2001. Jeg heter Siv Marie Øyjord. Jeg er fagkonsulent i barnehabiliteringen i Helse Fonna og har jobbet her siden 2009. Vi synes jo det er viktig i forhold til at det er jo det som er grunnvansken til barn med autismespekterforstyrrelse. At det er de sosiale utfordringene, at det er det en ser på en måte at det blir vanskelig for dem i samhandling med andre. Barn med autisme har gjerne ikke den iboende sosiale motivasjonen, samtidig så de mangler veldig mye av det grunnleggende i forhold til å forstå det sosiale. Så når en da skal begynne med sosial ferdighetstrening, så er det egentlig et veldig komplekst opplegg. Video har jo den effekten at det er visuelt. Barn med autismespekterforstyrrelse er ofte visuelt sterke. De forstår og lærer bedre det de ser enn det de hører. Samtidig så det er noe som de kan bruke til å se igjen og igjen og igjen, at de kan på en måte få trene med å se på videoen flere ganger. Og det modellerer helt tydelig stegene i ferdighetene. Nå skal jeg gå. Da bør jeg vel si ha det til henne. Ha det. Ha det. Og så må vi jo si også det der med at altså videoene våre som vi har lagt, som ligger i Vimo, det er jo bare på en måte eksempler også. Altså vi ser jo også at ungene kan finne motivasjon og være med å lage videoer selv. Mm. Altså mange skoler bruker jo iPad for eksempel, og at de er med å lage sine egne videoer er også en motivasjon. Og grunnen til at man har gjort det litt, jeg har hatt en gutt som jobber veldig mye med det, og det er jo litt fordi at da får han sine venner og sine medelever med i videoene, og da er det lettere for han å generalisere og lære ferdigheten i lag med deg han egentlig skal bruke de med da. Kort. Ja. Vimo håper vi skal være på en måte et komplett i hermetikken opplæringsverktøy for lærere og foreldre som har på en måte barn og eller har elever med autismespekterforstyrrelse i forhold til det med sosial trening. Det skal innebære program, det skal innebære på en måte kartlegging på hvordan du kan kartlegge, det skal inneholde progresjon, at du kan måle om barnet klare denne ferdigheten, man har framgang i forhold til treningen, og det skal innebære de spesifikke programmene på spesifikke ferdigheter. Og flere innlæringsverktøy som videoer, bilder, legoterapi, forslag til undervisningsprogram i forhold til elevtrening og så videre. Ja, nei, legoterapi, altså poenget er at fryktelig mange, holdt jeg på å si, barn med autisme, barn og unge med autisme, de er jo veldig opptatt av Lego, og det med konstruksjonsmateriale, på en måte, det trenger ikke bare være Lego, men det å bygge og konstruere er jo ofte en motivasjon hos barn med autisme da. Og poenget der er at en samler tre barn, altså et gjerne da barn med autisme, og så to andre jævngamle, for eksempel. Og så får de utdelt hver sin rolle. Her er det snakk om samarbeid. Og at en trener på kommunikasjonsferdigheter, som er en del av de sosiale ferdighetene. Rimelig stort. Nei, jeg tenker at det som er gøy og morsomt og kjekt for oss, for vi var jo på jakt etter et verktøy som skolene, lærerne, foreldre, barn kan bruke og nyttiggjøre seg av, og der opplever vi vel at vi er i dag. Den drømmen er kommet ganske langt. Ja, han begynte vel i 2012, ja. Cirka. Mm. Og så fikk vi jo, ja, så lette vi oss fram til Jill Baker og hans materiale. Og så var vi så frimodige at vi spurte om han ville komme til Haugesund. Og han har jo vært utrolig åpen med oss i forhold til å gi oss tillatelse til å bruke hans materiale. Men det som er viktig å si er jo at vi har jo egentlig bare lagt en samleboks. Ja. Det er jo alle forskerne og fagfolkene som på en måte har produsert materiale som på en måte er jo de viktige. Altså vi har jo brukt sånn så for Carol Gray sine sosiale skrips, vi har brukt Jed Baker sitt manual, vi har brukt Lee A. Wilkinson til veldig
veldig mange av teknikkene da. Simon Baron Cohen. Simon Baron Cohen, sant? Så det jo veldig mange forskere og dyktige fagfolk som ligger bak egentlig innholdet i Vimo da. Men det kan ikke vi gå god for. Nei. Altså jeg mener, vi kan gå god for det, men det skal ikke vi ta æren for å si det sånn. Men vi kan vel oppsummere det litt sånn som vi skrev i den artikkelen i Autism i dag, at det har en reis vært fra et litteratursøk til nå muligens en app. Ja. Det var en fin avslutningssetning.